Dette her er jo en gammel byggeskikk. 3-4 tusen år gammel kan de rekke tilbake her på Vestland, og det er en spesiell vestnorsk byggeskikk. Alt som jeg har bygd de siste årene, har jeg tatt ut selv ifra skogen. Og jeg liker jo veldig godt å jobbe med slikt tømmer som dette her, helt ifra ta det ut ifra skogen. Tungt arbeid er det ikke sånn sett, vil jeg si, altså, men vi er rimelig god for. Det er gøy, og vi tre har mye moro i sammen, og lønn for alt vi gjør, det er jo det at man ser hvor mye det er brukt. All den gang du har litt helse igjen, så er det jo greit også. Du styrker jo det nå med at du er med og jobber litt. Så jeg holder på å se frem til hver dag vi kan ta en sånn liten tak. Det gjør jeg. Det skal nå vedlikeholdes disse byggene som vi har satt opp. Selv om Os Turlag får og har alle disse tre gapahukene, så har vi sagt at så lenge vi har krefter, så kan jo vi ta det vedlikeholdet av dette. Det som vil jeg si gleder oss, det er jo at folk setter veldig pris på dette og virkelig bruker det. Det er jo egentlig det første. Så er vi jo glad for at vi selv kan være med og bidra til